Kjole opp alle sammen, og hjertelig velkommen til litt grann mer tøffe tider. Fortell litt om hva som er greia nå, Henrik. Det er jo nye handicaps hver episode som er foreslått av dere. Denne gangen har vi fått et forslag fra S-Gamer, som sier «Spill en episode der en fra NRK er med og prøver å slakte dere!» Ja. Så vi fikk med oss Jon Almås. Han som var programleder i Nytt på Nytt, og som dissa oss så ekstremt. Altså lukta på oss i heisen. Hallo? Jeg tror alle er her nå. Men i hvert fall så har vi noen mål i denne episoden. Og Jonas, du snakket i stad... Oi, er det Creative Man, jeg? Du snakket i stad med meg om at du hadde lyst til å fjerne juletreet. Ja, jeg skal fjerne juletreet, og derfor tok jeg nå av meg alle rustningen. Ja. Og jeg tenker jeg skal bygge juletreet i stone blocks, så jeg har drivet og... Ja, som du kanskje ser, så har jeg oppdatert litt innsiden her da. Hva synes du om det, ja? Off-cam? Jeg synes det ser pent ut, jeg vet. Ja, det er bra, det er bra. Så nå lager jeg massevis av stone blocks, og så tenker jeg at jeg stikker ut på eventyr, alt jeg på å si. Kjempebra. Jeg er litt redd for hva han godeste Almåsen kan finne på, da. Ja, men jeg håper han er en godsinna person. Her, kjære seere, så har jeg utvidet, hvis du ser min vinkel akkurat nå, da. Så har jeg utvidet minerommet mitt, som jeg gravde ned til. Er det her typisk Jon Almås sin humor å sperre for her? Kanskje. Kanskje litt i den. Nei, det er her nå! Få se, hvordan ser han ut? Han er som en creeper! Han ligner jo ikke det helt tatt, da! En creeper i dress. Skal... Det var da broren hans. Dette er creeperen på han. Ja, det var, nå banket jeg broren hans. Og så er det ikke lov for oss å slå han, da. Nei. For det er uhøflig når man har besøk. Jeg skal bare teste litt, da. Se om han er slem eller snill. Jeg skal stripmine litt, Jonas, bare så du er klinkende klar over det. Nå ble han borte. Jeg er veldig redd. Er han borte? Det er så skikkelig skrekkfilm. Lag, sier han! Han sitter sikkert på... Ok. Jeg... Nei! Nei! Jeg forklarer han hvordan det går. Hvordan vi har det. Ja, det er så der, ja. Vi har jo ikke like stort budsjett som Nytt på Nytt. Han driver og følger etter meg. Å, da datta det. Ja, forhåpentligvis er han ganske noob, da. Men han heter jo Jon Almås PvP, da. Det burde jo bety at han har peiling på hva han driver med. Oi, herregud, hva skjer der? Driver han og sprenger ting, eller var det en creeper? Han er jo en creeper, da. Han er jo en creeper, kanskje. Det er ikke så fett han har vært hvis han hadde vært modda som en creeper. Å, herregud. Nå skal jeg holde meg unna han, for å si det sånn. Han driver og lysker ut denne her! Hør du det? Ja. Han klarer sikkert ikke å hoppe opp da, hvis du gjemmer deg i det treet resten av episoden. Ideen her er jo at vi skal ødelegge det treet her for å lage et utsiktstårn da. Jeg tenkte det kunne være greit å ha. Er ikke det innenfor, Henrik? Jeg synes det er langt innenfor, Jonas. Det er bra. Jeg driver og stripminer da, sånn hvis, ja, det er det jeg gjør i hvert fall. Jeg driver stripminer, og så kan jeg også forklare at jeg sov i senga mellom tankene. Hæ? Nå har han kommet seg opp da hvor jeg var. Han hjelper meg! Jon Almås hjelper meg! Joho! Sibbe! Han sa sånn da. Nei! Nei! Humor! Er det fortere å ta busker med sverd? Det kan... Nei! Hjelp! Du må huske å spise da, hvis ikke så dør du. Ja, sant det. Nei! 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 Jeg har kjempelite liv igjen. Han slår meg med en pinne, nei! Han dasker deg! Du blir dasket, Jon Almås! Nei! Løp! Jeg var level 10! Nå tar han utstyret mitt! Ah!
kaller han noob. Og skriver Leisa fjes. Han er frekk, ass. Please give items. Men det fjerner seg jo ikke av seg selv. Han lager seg crafting bench. Han er en ond dude, ass. Hadde jeg visst at han skulle slå meg med en pinne, så hadde jeg jo... Så hadde jeg jo kanskje tatt og... Beholdt rustningen min på, da. Så hadde det gått litt bedre. Ja, du, kanskje jeg skal lage en dritkjapp rustning? Jeg skal kaste snøballer på han. Kanskje er det... Men holder du han litt sånn okkupert nå? Nei, jeg skal lede han til deg, jeg. Nei, ikke gjør det. Hvordan er det... Jeg lager en jernrustning, så Almis ikke klarer å... Du, hvordan lager jeg snø, Henrik? Du må ha spade. Ja, balle. Du, hvis han... Han tok alt det treverket jeg faktisk trenger, da. Hva er det ulver som, hvis du angriper, så dør han? Kanskje skal prøve å finne en ulv? Nå lokker jeg han til deg. Nei, ikke gjør det! Å, hjelp han har svært! Hæ? Hjelp! Kommer du ned hit? Han er gæren, nei! Er du f*** gæren? Nei! Nei, ikke kom ned hit! Selvfølgelig kom jeg ned til deg. Ja, der er det. Det er ikke greit, ass. Du er en dårlig venn. Driver du og gjemmer deg? Så klart! Det er jo en skrekkfilm, jo! Nei, da har hakka mye brukt opp, også. Hei! Ok, jeg må kjapt. Crafting table. Hvor er det, Henrik? Du, da har ikke du noe med? Nei! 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 Hvor er det, Henrik? Å, der er Henrik! Å, jeg ser navnet hans! Nei, nei, nei! Han er så nærme meg! Nei! Nå må du komme og ta meg! Nå lukker han ned dit! Ok. Åh, finner han deg? Nei, jeg ser ikke navnet hans lenger, men jeg vet ikke om han har lært seg å snike, da. Du, Jonas, jeg trodde vi var venner, ja. Hva er dette for noe forræderi? Ser du han? Nei, jeg vet ikke. Nei, i hvert fall masse snøballer å kaste på han. Jeg har fått så mye stasj. Jeg har 40 jern, Jonas. Å, her lå... Åja, han var... Herregud, han bare kittet av tingene mine, han. Det var hyggelig, da. Han er helt YOLO swagster. Det snør, tiddeli-bom, det er det det gjør. Tiddeli-bom. Nå snør det mye mer enn før. Tiddeli. Ok, nå skal jeg prøve å komme meg opp uten at han tar meg. Er han nede der enda? Jeg vet ikke, han er ikke hos meg lenger i hvert fall. Hvor godt er det? Jeg ser ikke navnet, så jeg crouch. Altså, det jeg gjorde var at jeg gikk vekk fra området, og så bygde jeg en mur. Feiger eller fisegutt. Så jeg bygde meg inn, da. Det jeg er redd for er at jeg skal være inne i en korridor, hvor jeg er innesperret, liksom. Ja. Så jeg tar og bygger en eller annen slags runding, jeg. Hva er din beste Jon Almaas impersonation? Han er vanskelig å impersonate, føler jeg. Han er så stiv. Ja, det er sant. No pun intended. Superforskjeden? Superforskjeden. Det er bra. Ok. Vi skal se om han er her enda, da. Wow! Er han her? Han er her! Hurra! Nei, Jonas, jeg vil ikke dø! Ja, det må du. Du må dø nå. Han var veldig sint, føler jeg. Nei, jeg lagde han om meg! Ja! Jeg kom her nå, tror jeg! Jeg synes han var mye sintere enn hva jeg forventet at han skulle være. Han virker som en veldig sint mann.
Du lager så lys stemme. Ah, han måtte spise. Jeg får faktisk gjort en del den runden her også. Da. Det er der fikk jeg høy puls! Hæ? Der fikk jeg høy puls, ass. Ja, det er skummelt at noen chaser deg på den måten der. Han har så lange bein nå, det er det som er problemet. Jon Almos PvP. Det er sannsynligvis det beste Minecraft i navnet i verden. Ja. Det betyr jo bare at Jon Almos var tatt, da. Det synes jeg er gøy å tenke på. Antakeligvis. Det er mye han prioriterte PvP, da. Ok, jeg slenger litt jern inn. Men han har masse gearet mitt, da. Hvis han dør et eller annet sted nå, så mister han jo alt det. Så gi han litt opplæring, da. Skal vi se, nå skal jeg bygge dette tårnet rett over. Ok, her er midten, ok. Nå kommer han opp! Han kommer opp! Hva er dette du har bygd her? Hva er den veien til? Det er andre enden. The other duck. Wow, han har fått seg sverd! Ikke led han til meg, Henrik. Skal jeg ikke lede han inn i fristelse? Hvor er du da? Jeg er her oppe, klar til å bygge. Jeg har snøballer, Henrik. Her, Henrik. Snøballer er lov. Au! Hva hjelper hos meg? Snøballkrig mot Jon Almos. Jeg kaster snøballer på. Hva er all den dritten som er bygd utenfor her? All den dirten? Wow, oi oi. Jeg vet ikke, han driver å bygge dette da. Au! Det gjorde dritvondt! Du er naken da. Ja, så klart er jeg det. Jeg har kledd meg for Almos. Har du kledd deg naken for Jon Almos? Ja. Så ikke hver dag vi får så flott besøk. Nei, ja, det er veldig sant. Hva er det han bygger? Jeg vet ikke. Klarer jeg at... Jeg sliter med et skelet. Klarer jeg å lage rustning nå? Jeg rekker det her, vet. Nei, hjelp! Ok. Han kommer etter meg, da! Jonas, din forrader! Au! Slo han deg? Nei, jeg får juling av noe annet, jeg. Vi burde jo spørre om vi kan få selfie, da. Ja, det burde du gjøre. Å, herregud, jeg dør nesten. Nei! Døde du? Ja, jeg har jo ikke noe slapp, på meg. Nei, slapp av du nå. Nei, slapp av du nå. Nei, du, da slapp av! Nå slapper av, hører du. Skal være mer... Ja, han unngikk meg. Han er ikke så veldig kommunikativ. Jeg tror ikke han... Au! Kanskje han ikke liker norsk? Kanskje... Kanskje Jon Almos har leid inn en sånn polakk til å... Sånn polakk? Nei, men sånn... Nei, men du vet, sånn grindet gold for deg i World of Warcraft, vet du? Ja, ja, det pleide å være østeuropere som solgte gull. Ja, det var litt teit å si polakk av meg, da. Men jeg kjenner noen som gjorde det en gang. Som leide noen til å farme gold, kanskje. Hula vår stinker sånn, sånn det. Det er det verste jeg har hørt, ass. Det er frekt, ass. Har du tatt på deg mitt gear? Nei, langt selv. Ja. Ja, nå får den ikke plage oss lenger. Vi har fått gjort en del greier da, egentlig. Konstruktiv episode. Jeg har tenkt å mine litt til, Jonas. Jeg har tenkt å off-camme litt mer. Jeg håper folk... Nei, hva er det her, da? Det her er så deg, Henrik. Hæ? Det her er deg. Som har plassert ut en ødelagt sånn. Ja, det var da jeg var i Creative i begynnelsen av episoden, så tenkte jeg måtte hotfixe det. Herregud. Det er en hotfix av deg. Ja, ja. Jeg tør liksom ikke gå ut, da. Jeg gidder ikke bruke mat på... Tror du vi burde gjøre en slags hevn i nytt på nytt studio? Ja, det tror jeg vi skal gjøre.
Skal jeg sitte naken på stolen til Jon Almos? Bare løpe inn der med en pinne og daske Jon Almos, liksom, midt under opptak. Skal jeg plage han tilbake? Jeg har fått gull av Jonas, det veldig gøy. Synes du ikke det? Nei, han sperret meg i tull. Nei. Ja. Han daska meg ut. Da følte jeg var litt slem mot Jon Almos. Hva har du gjort? Jeg ødela huset hans. Wow! Det er skikkelig jackass. Du unnslipper Jon Almos og blir død. Oppå bakke! Er det han som angriper deg? Har han pil og bue, eller? Nei, det var en... Wow! Nå tror jeg han sprang på han nesten. Ødelegger mer av huset hans. Jeg fikk en creepet loss! Men skal vi si det var det, eller? Har vi fått gjort litt ting da? Ja. Stakkars Jon, jeg tror han er sint på oss. Nå blir det flaut å møte han i kantina. Jeg tror vi må prøve å sørge for at han ikke er her neste gang. Det er slitsomt å spille med noobs. Wow! Herregud. Ok, greit. On that note, folkens, hjertelig takk for at dere så på. Setter veldig pris på det. Kommer mer forslag til utfordringer, setter vi veldig pris på. Ja, gjør det. Gjør for all del. Og så ses vi neste episode av Tøft. Herregud. Ja, det gjør vi. Hei! Ha det bra.